Jeg er Tori, jeg er lærer ved Natur videregående skole. Vi er en naturbruksskole her i Oslo. Vi driver her på Linderud nærmiljøhage. Vi har et felt her som elevene bruker. Vi bruker den også mye i undervisning, både høst og vår. Vi bruker det masse i undervisning hele året ved at de planlegger feltet her på Linderud, og de høster også avlingen som er her. Og det er også en eller flere elever i løpet av sommersesongen som har sommerjobb her. Sammen med nærmiljøhagen, så vi får også litt hjelp derfra. Vi startet her for sånn cirka 3 år siden, når Edisinet startet her, det nettverket startet her. Og da fikk vi tildelt et område. Det var veldig gunstig for oss på grunn av beliggenheten i Oslo og i nærheten av skolen. Og vi fikk også bruke kunnskapen vår ute i det praktiske, for det føler vi er veldig viktig i forhold til det vi underviser i. Og ved at vi er en naturbruksskole i Oslo, så trenger vi også uteområder som vi kan se hvordan ting er, og bruke det masse i den praktiske undervisningen vi har på skolen vår da. Med tanke på det elevene skal lære, så synes vi det er veldig verdifullt å kunne være her og bruke området. Se hvordan ting vokser, se hvordan skadegjørere, sykdommer og sånne ting kan være utfordrende. Hvordan ting ser ut underveis fra de blir plantet, og gjennom, ikke hele sommeren, for da er ikke elevene på skolen, men også på høsten, hva slags produkt du får ut av de har plantet, sådd og plantet tidligere på året da. Og så pleier vi å bruke de her produktene vi får, enten i forbindelse med noen markeder som er i området her, eller at elevene tar det med seg hjem selv, og kan bruke det i mat, eller se hvordan ting ser ut da. Vi bruker det også i undervisning ved å lære de å høste de ulike grønnsakene, spiselige blomster og så videre. Det at det er så mange aktører her på det nærmiljøanlegget synes jeg er veldig fint, også for elevene sin del. At de kan gå rundt og kikke litt hva de andre driver med, og at de kan lære av hvordan ting ser ut, hva det heter, og hvordan man kan dyrke på ulike måter som man gjør her. Her dyrkes det både i stor målestokk og i liten målestokk, og det er da også viktig for elevene å lære det. At de bare ikke må se på sitt eget felt, men kan også sammenligne seg litt med de andre som er aktører her på området. Området vi driver, det er også økologisk. Vi tilfører ikke noe plantevernmidler eller kunstgjødsel. Det er jo en intensjon som hele anlegget her har, men allikevel vi prøver også å lære elevene våre til hva man da må gjøre for at produktene skal bli gode underveis da, og ikke for sykdommer eller skadegjørere og sånne ting. Og vi synes også det er veldig kjempefint at et nærmiljøanlegg er her i nærheten av skolen vår, men også som en grønn lunge, ikke så langt fra skolen, og at det finnes grønne lunger her i bydelen da. Det synes vi. Vi som skole, eller jeg som lærer ved Natur, har kanskje ikke samarbeidet så mye med de andre, men vi har jo lært av de andre, og vi snakker med dem underveis når de er på og jobber her mens vi har skoletid og sånne ting. Og det tror jeg også er gjensidig, for mange av de andre aktørene har også spurt meg eller mine elever om råd, tips. Og man deler da gjerne litt kunnskap og erfaringer og sånne ting. Det synes jeg er helt fantastisk med det området her og feltet her, er at her er det masse ulike folk. Det dyrkes mye forskjellig. Å dyrke, sånn som vi driver med her, er ikke et svar med 2 streker under. Det
kan dyrkes, og de her vekstene som kommer hit, eller kommer fram, de kan se litt forskjellige ut, og det er også spiselige selv om det har vært skadegjørere og sykdommer på det. Det synes jeg er veldig fint.